Hei, nå vi på Malta. Nå har vi filmet at flåten har blitt bygget. Guttene har selvfølgelig fått møtt hverandre, og de har dratt ut fra Callao med over 500 statister som står og vinket og så på. Så nå turen I gang. Ja, nå vi på vei til location. Som vår såkalte open sea operation. Her skal vi være I flere uker ute på havet, ute på Maltas kyst. Og vi nå først på vei til moderskipet. Vi klare for å begynne å filme på Kon-Tiki. Say something about how insane it feels for us to actually be here today. It's been a very long journey for us. When we started shooting in March in Norway on an icy lake, it felt so far away that we were actually going to be here. Everybody we talked to advised us against going into open sea. Everybody said that Tor wouldn't make it, and everybody said that this is going to be too difficult. But we believe that this unique challenge will also make a unique movie. So thank you everybody for making it happen together with us. Men det mye verre enn det folk advarte oss mot. Ta ned med seilet fort, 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 fort. Men nå heiser de seilet. Det langt, for la meg få den en gang. Nå ta det bare på! La det bare på! Måten vi gjør dette her på litt sånn learning by doing. Den der for jævlig. Walk and talk. Helt krysset har du sett det. Vi ønsker å ha horisont I alle bildene. Og det vist seg å være en av de største utfordringene. Så vi må snu oss rundt hele tiden. Nei, dæven mer den veien. Rotere mot klokka. Det verdt det, selv om det utrolig mye glad. Slowly, slowly, slowly. Her har vi haien vår. Om få minutter så skal den ut I vannet. Og da ser den straks mye mer levende ut. Okay. Da blir det spennende med haien, for å se om den fungerer. Her kan alt skje. Gay pirate.